marvelous beauty to see. And he'll call me someday, he's home far away, away forever. His glory I'll see. Personer, noen voksne, noen litt eldre og noen helt unge, skal få lov å gjøre en god samvittighetspakt med Gud. Og det er herlig å se den forsamlingen som er her. Her har vi mange som har levd lenge, og noen som ikke har levd så veldig lenge. Men det som de har til felles, det er det at de har valgt å følge Jesus. Så det var Israel fridd ut av Egypt, og så kom de til Rødehavet. Og der var det sånn at det var bare en vei, og det var gjennom havet. Men så sa Moses det at slik som dere ser egypterne i dag, slik skal dere aldri mer se dem. Og sånn blir det for oss at slik vi ser på det gamle livet, slik skal vi akte det for forganget. Vi skal ikke regne med det mer. Vi skal regne med det at Jesus tok alt på seg på Golgata. Han led, han død, døde og pintes for våre synder. Og når vi har mottatt hans nåde i vårt liv, så er det gamle forganget, og alt har blitt nytt. Halleluja! Så i dag så skal vi få lov å være vitne til at 26 personer, noen voksne, noen litt eldre og noen helt unge, skal få lov å gjøre en god samvittighetspakt med Gud. Og det er herlig å se den forsamlingen som er her. Her har vi mange som har levd lenge, og så noen som ikke har levd så veldig lenge. Men det som de har til felles, det er det at de har valgt å følge Jesus. Over til deg, Jesus, og lar seg begrave med deg. Med dåpen til døden for å oppstå til å vandre et nytt liv. Og vi takker deg, Herre, for din beskyttelse over deres liv, for din styrke, ditt nærvær og din kraft som skal følge dem på vandringen. Halleluja, Herre. Takk at de skal få lov å kjenne at det som de er med på i dag, det blir en hjertesak mellom dem og deg, Herre. Og takk at det er en god samvittighetspakt, der vi får lov å gi et løfte, Herre, at vi vil følge deg, Herre. Spørsmål. Tror du at Jesus Kristus er Guds sønn? Og da spør vi dere som står her ute, tror dere at Jesus Kristus er Guds sønn? Ja, amen. Og på deres egen tro og bekjennelse, og på Jesu Kristi ord og befaling, døpes dere til Kristus i Faderens, Sønnens og den Hellige Ånds navn, begravet med Kristus. Halleluja!
Grønn.